Jeg tror mine forfedre følte noe av det samme jeg føler når jeg ser utover Jæren. Ting forandrer seg, men noe er som det alltid har vært. Det er noe bestandig og godt med naturen her ute, uansett hvor tøft den kan være. Dyr her har det bra. Det er ulendt terreng og kanskje hardt, men de lever fritt. Og vi som lever av dyra, vi føler at det er noe spesielt. Noe man kan kjenne på smaken. I 6 generasjoner har vi holdt på med kjøtt. Nesten 190 år med opp- og nedturer. Fra tipp-tipp-oldefar som sto nede på torget, gjennom krig og vanskelige tider. Pølsene våre er ikke som andre pølser. Rent kjøtt, naturlige råvarer. Og vi liker å skape, utfordre oss selv. Så da menyen dukket opp med sin nese for kvalitet, fikk vi muligheten til å lage en hel serie med forskjellige pølser. Den så bra ut, så saftig ut. Ja, det var virkelig en god pølse. Skal vi si at vi bare kaller den for generasjonspølse foreløpig? Det synes jeg var veldig bra. Vi prøver det. La oss kalle den generasjonspølse. Ja. Det er veldig kjekt at hele landet nå kan få smake på våre pølser gjennom Jakobs utvalgte.